Sommertider, hei, hei, sommertider. Jeg er jo så glad, for snart er det lang ferie. Åh, oh, den er lang. Åh, ja, fytti katta, så lang den er. Og så velfortjent, da. Ja, og minst. Og da vet du hva jeg synes er deilig da. Nei. Man skal ut og reise, for eksempel. At man har planlagt i god tid. Ja. Har du det? Mm, mm. Ja, altså, jeg er jo veldig kjent for det. Ja, det. Du er en notorisk plan. I forhold til å på en måte ha alle dokumenter og de viktige tingene i orden. I forhold til. Med tanke på. Med det, tanke på. Ja. Ikke se på som om det var teit, for det ville du gjort akkurat det samme på. Det er akkurat det jeg ville, og så den tar jeg på min kar. Men det jeg skulle til å si, ja, er at det lønner seg å være tidlig ute og ha orden i sysakene. Mm. Når man skal på ferie med hele familien, Oi, da, pass. Jeg synes igjen. Ja, jeg vet hvor dere skal. Jeg skal til Spania i slutten av måneden. Ja, skal du det? Ja, eller, vi får se, da. Jeg vi får se. Jeg planlegger å dra til Spania. Ja, planen er. Ja, og jeg skal på pass. Flybilletten er bestilt. Ja, men nå må du snakke kortere, for jeg skal på passtime nå om en time. Ja. Og den ble stilt i februar. Første ledig var 7. juni. Ja. Og bare som du har sagt. 2021 må man bestille. Aller først. Altså, ja, vi har jo sent ut med pass. Vi kunne drites ut mer. Vi kunne vært skudd på et bryllup om 3 dager. Og så hadde vi ikke ordnet ting, så må vi kjøpe helikopter til 60.000 kroner. Jeg har glemt å sjekke, det går ikke fly lenger. Jeg elsker altså, denne sidekastingen. Så det, men bare si en ting til. Ja. Emilie Mehl, ja. Snakk om charmerende oppførsel på Copa Mille Aurelsen. Kjempebra, men det driter jeg hvis vi klarer å ordne. Hva går disse for om dagen? Kan vi se, for det er jo, jeg har 3 her, og så har jeg et ID-kort her. Hvis du er værre høy. Vet du, jeg er så mesunnelig. Ja. Man tror jo at det er nødpasset, de nye, men de skal være sånn. Ja, lakserosa. Hilde. Jeg skal finne fra flybilletter. Hilde. Skal jeg friste med flybilletter? Slapp av, jeg har helikopter. Altså. Er det deg, eller? Ja, det går. Det er Lars Grønnerød. Ja, nei. Men skal vi si 50... 100, eller? 50, da, så går du 0 en uke her. Ikke si det, da. Hvis 25. juni skal vi dra. Hvis jeg våkner opp og ikke har pass, og den reisen ikke går, så drar jeg rett til Emilie Mehl, da skal jeg stå utenfor der og ringe på, og så skal jeg stå og klage hele ditt samfunn i 14 dagene engelsk gjør til Spania. Ja. Da skal jeg plage hun. Vi får håpe at ferien til Mats ikke går i dass. Si fra, hvis det knipper. Han har en teit overgang på gang nå. Ja. Den er sikkert dritbra, fordi du gir deg ikke kom igjen. Nei, ja, jeg sier jo bare at jeg håper frem til Mats ikke går i dass. Fordi, apropos, vi skal til en av mine favorittspalter der ute. Jeg tror det er en av deres favorittspalter der ute også. Veldig enkel humor. Drittspalte. Åh, nå skjønner jeg hvorfor du sa dass. For nå skjønner du det! Ja. Fordi dere, sier du eller påstår noe i sportsklubben? Er sjansen ganske stor for at det kommer å bytte deg i ræva? Jo da, den er stor. Ta en titt på dette her du, Mats Hansen. Jeg tror Jagma det er duket for en verdenspremiere. Vi skal ta rotta på Mats. Det er akkurat det vi skal. Han var litt tøff i trynet. Det burde bli en god stund siden nå. Ja. Men vi glemmer ikke vi. Vi glemmer ikke. Angående en liten festivaldo. Se for deg at du har mistet noe viktig nedi der. For eksempel en telefon, kanskje. Hadde dere gjort det? Det der hadde ikke gått av meg en kalori. Jeg har med noen baller, men det er bare for som en avledningsmanøver. Det er der vi virkelig lurer. Ja, der lurer vi inn. Å Gud, da kommer det til å bli lurt. Nå kommer han straks. Jeg gleder meg. Hva skal vi? Er det kanonball? Dere, ballfølelsen, hvordan er den? Jeg prøvde å trikse litt, men det var ikke helt bra, altså. Vet du hva, jeg driter egentlig i det, for vi skal ikke bruke de ballene her. Er det noen som må på do? Ja. Ja. Må du på do? Det ser sånn ut. Nei, altså, det som er så fint er at, hva er det her? Bor i fanger? Bor i fanger, ja. Fanger, ja. Det hadde ikke kostet deg en kalori. Kalori! Har du lyst til å hilse på vår nye beste venn? Hibas. Skal vi begynne sånn i sportsklubben nå? Begynne sånn? Dette har vi alltid holdt med. Det er bare første gang det går utover deg. Men dere, jeg må seriøst drite. Hvis du skal det på ekten nå, det er sånn. Å vite at det er din bæsj. Nei, vi må... Åja, oh, det er så vondt å høre om bæsj. Staker, vondt å høre om bæsj. Skjønner du ikke at du har lagt dette på deg selv? Er du helt blått? Du ser hva som er lagt igjen her fra før, da. Ikke en kalori! Oskar, vil du ha en bok, eller, mens du sitter her? Åh, det er bra. Kennedy-klanen. Jeg skal bare tisse, så går fort. Skal jeg droppe den? Jeg tenker at det er mobilen min.
prøv å se for dere hva jeg ser nå. Jeg sitter her, føler meg så liten, så står jeg fire ansikter som er så fornøyde. Og så et jævla kamera der. Ja. Å, fy faen. Hæ? Ikke en kalori. Det var jævlig langt ned. Jeg er enda ikke nedi der. Oh. Det er noen som traff den. Nei. Der, nå er jeg rett. Nå har jeg. Nå beføler jeg andres bæsj. Nei. Det der kan du ikke. Ikke. Nei. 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 Det går ikke. Nei. Nei. Jeg kaster opp hånd. Det er varmt! Nydelig jobba! Hva er det du har? Hva er det du har bak deg? Hva er kattene? En bæsjepose. Det er sikkert et bind eller noe. Har du fått deg blindpassasjer? Æsj! Er det sånn programmet vi vil være? Ja, vet du, for helt ærlig. Ikke alltid, men innimellom, ja. Det mest provoserende der, det var helt greit at du tok meg på ordet, men at hun begynte å... Nei, jeg ikke snakke om bæsj. Herregud, jeg følte jo med deg, jeg gjorde jo det da. Det gjorde du, hvertfall ikke. Nei, for det... Jeg gjorde det. Ok! Nå er det ikke jeg som lenger drar det mot bæsj og tiss og prompt. Nei, tenk det! Dere gjør det selv. Tenk det! Hva er det som har skjedd siden jeg har kommet? Dere har bare sunket til mitt nivå, er det det? Dette er ikke det vi... Stolteste øyeblikk, det er ikke... Jeg er fan av å bli tatt på ordet. Ja, og det er så sjeldent. Men kostet det deg en kalori, bare for å få svar på spørsmålet? Jeg gikk jo nesten i minus. Jeg holdt opp å kaste opp det. Så jeg har på en måte mine ord i behold og velse det på en måte. Ja. Men på en annen måte ikke, for det var ekkelt. Men dere, vi har en nyhet. En aldri så liten nyhet. Og det er jo ganske stor enn egentlig. Det er ganske stor, ja. Alt etter sånn. Men Oskar, dette her blir din siste sportsklubbens sending her i studio. Han har gjort jobben sin. Nå har han dratt oss ned i Bæsjeland. Ja. Ja. Ja, det er, takk for meg. Takk for ut med rak rygg. Men hvordan føles det? Det er litt vemodig, for det er jo... Det har jo vært gøy her. Vi har gjort mye sykt. Vi har jo fra kjøleskapsrating... Enda på den der støgge Instagram-feeden din. ...til boksekamper, til restaurant. Kødder du nå, eller? Hæ? Kan han anklage meg for å drikke opp eller noe? Mette Marit. Jeg har jo møtt kongelige. Det har vært en helt syk reise. Ja. Liksom. Og vi er jævla fine folk. Ja, dere er fine folk, faktisk. Men det er du også. Ja. Det er fint når jeg skal slutte, så sitter du og skryter av deg selv. Ja, du skryter ikke han. Nei, jeg må prøve å hjelpe litt, da. Nå skal du slutte. Og vet du hva? Vi er så fine folk. Det må du vite. Aldri glem at vi er fine folk. Men mange tror at det er mye dissing, og det er det jo. Men bak kamera så er dere veldig fine folk. Liksom virkelig, ordentlig ryddig, fine folk. I like måte. Takk for det. Og så skal vi si at du skal fortsatt være en del av sportsklubben familien, hvis vi virkelig uttrykker. Jeg frykter å skrive universet. Nei, slik ord tar jeg ikke i min munn. Nei. Blant annet skal vi se deg sammen med oss på sydentur, som du nevnte. Det går på lufta i august. Det var hyggelig. Det var veldig hyggelig. Det var hyggelig. Ja. Var det beste minnet ditt? Det beste er vel... Skal vi til syden, eller? Ja, det var vel det syden. Da skjedde det noe der som ikke, jeg kan vel ikke snakke så mye om, men jeg kan si så mye som at meg og Erik, vi connecta på et spirituelt nivå. Ja, dere var en reise. Vi brøt isen der. Ja. Connecta omtrent som vi gjorde på nye scene. Ja, ish. Og man får et helt eget forhold etter sånt. Ja, man gjør det, man blir gode venner av sånne ting. Så er det mulig å klippe inn bare... Altså 2 sekunder av ansiktet Erik på et eller annet tidspunkt i den connection. Ja, problemet er at jeg kan ikke slå noe, ikke sant? Nei. Og så har jeg lært å veie ordene mine litt mer med omhu, for jeg blir jo arrestert på det jeg sier her. Det var jo uvanlig for meg, det var jo unheard of. Ja, derfor jobber jeg der. Jeg var imponert at du visste uttrykket veie mine ord med omhu. Ja, men jeg tror kanskje... At du klarte å lande den. Ja, men vi tar litt ære for det også. Ja. Men jeg har blitt en lærd kar. Du har gått litt i skole. Jeg har det. Ja. Ikke noe dårlig skole. Det begynte faktisk nesten første episoden med den boksekampen som nesten ble til, fordi jeg... Ikke turt snakke av meg. Men den har i hvert fall lært deg nå, at den fellet hadde du ikke gjort i nå.
Nei, det hadde jeg ikke. Det er bra. Og da har du lært noe. Ja, ja, helt klart. Bra. Sportsklubben. Et sted å lære. Det er slagordet fra det er etter. Fra neste år. Men takk for innsatsen, Oskar. Vi er jo ikke ferdige enda. Ja, Oskar, si deg fortsatt. Ja, Oskar, det. Ja, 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 bare. Ja, ja. Men aldri glem at vi er fine folk. Ja, det er. Som han sier. Ja, det må vi aldri, det må ta bra. Ja, men da går vi videre da. Ja. Ja, da er det vel my time to shine. Dere. Det drar seg mot sommerferie, og da er det jo veldig nyttig å finne ut av hvordan været blir fremover. Og Jon Martin, du står klar med en friskmelding. Det stemmer, Jon Martin. Vi skal ta en titt på sommerværet som snart kommer, og det er jo friskende å tenke at det blir sol hver eneste dag, og at man kan ta for friskende drinker på stranda, men sånn er det dessverre ikke. Vi ser at i friske Asker så blir det ganske mye regn i døgnene som kommer, men det kan hende det blir fint. Etter hvert litt lenger nord i landet i Friskmark, så kommer det til å bli en trøblete sommer med masse nedbør og frisk sørlandsvind. Men sånn er det nå en gang når man er ute og koser seg på tur. Men det eneste som er sikkert er at det blir frisk bris over hele landet. Tilbake til studio. Bra, Jon Martin. Altså, den der det, ja. Er faen ikke dum. Nei, det er den der desidert beste. Ja, er det ikke det? Er vi? Ja. Du går ut på... Med et smell, denne likte jeg. Altså du... Det er virkelig, altså. Du får nesten den. Ja, det er ikke langt unna. Men nok om meg, for vi skal jo til spalten der du kan stikke av gårde med en hel boks med frisk. Sander er skihopper, og at dette her går bra, det er ikke til å tro. For se her nå. Nei! Oi, oi, oi! Nei! Nei. Dette kunne endt helt forferdelig. Det kunne vært ordentlig gærent, ass. Men... Han fikk bare litt stiv rygg og nakke. That's it. Hæ? Han er jo jævla flink, vet du, for han tar jo den saltoen på slutten, som gjør at den ikke lander på huet. Er det faren som roper opp, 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 opp? Ja, treneren er det på en måte litt sent i det CV? Ja. Tror du da også... Eller sier han opp, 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 at han... Opp, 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 opp. Ja, kanskje det er det. Men jeg tenker, hvis det hadde vært meg, og jeg merket, ok, nå kan jeg brekke nakken. Jeg tror ikke jeg er mottakelig for input fra siden da. Fra tårnet der. Fra dommertårnet der. Nei, fy faen. Opp, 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 og jeg bare... Takk! Så, sånn, ja. Joakim, han skulle lage sippen til barna sine, og han ville teste den først om den var trygg. Hvordan det gikk? Oi, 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 faen! Det ble skumle greier. Det endte i ambulanse og hjernerystelse. Gjorde det, ja. Men virker den? Slipp da, din jævla idiot. Den er god, den er fin. Men hva er det han har tenkt der? Jeg vet ikke. Hvorfor ikke slenge på en hjelm når du skal prøve en zipline første gang? Du aner ikke om det funker. Kan du ikke ta på en hjelm, da? Det hadde ikke jeg tenkt på heller, tror jeg. Nei, det er det. Nei, men det bør man tenke på. Jeg er helt enig. Men dere, vi må kåre en vinner. Er det Joakim som går på en smell, eller Sander som tryner på ski? Jeg ønsker Sander på ski. Sander på ski. Altid når jeg ønsker noe, så gjør dere det ikke på utan. Så tar han det på i regntur. Ja, sympatien der. Ja, nå har vi fire stemmer på vi kan kontre med vi har to hender vi har sagt. Å faen, da. Det er litt synd. Jeg dytter to hender på skihopperen. Du kan ta en på vei? Nei. Ok, men da blir det Sander, da. Ja, Sander. Gratulerer, Sander. Sorry, Joakim. Husk gjennom sommeren, så kan du sende inn klipp til sportsklubben. Det gjør du på vår Instagram eller sk@vg.no. Bor du down under, må du regne med å møte på en eller annen kenguru. Men det er ganske uvanlig at de er direkte slemme. For følg med på Cliff som kommer løpende der. Å fy faen, jeg var jævlig redd. Ja. Se hvor svær den er. Ja. Og Cliff, han er gammel MMA-trener. Men det viser seg det hjelper ikke her. Dette basketaket her varer i 6 minutter. Nei! Oi. Fy faen, han slåss. Han får skrubbsår fra topp til tå, men etter hvert. Han slåss med kenguru. Der, ja! Oi! Rett ned. Oi. Og han får kontroll over kenguruen til slutt. Headlock på kenguruen. Og jeg har blitt fortalt da at kenguruen løper til skogs til slutt etter hvert, så det gikk bra med den.
Ja, det. For hva gjør du her? Det sånn, på måte, nå ligger den der. Det, ja. Det er på en måte dyreplageri å gjøre noe, men samtidig er det selvforsvar. Ja, ja. Jeg er 100% selvforsvar. Ja, vi vet, nei, vi vet ikke hvem som startet. Jeg hadde vært redd. Eller? Det kan jo hende var han fyren som startet det hele. Da. Og da hadde vi jo, jo heid på kengrun. Ja, men jeg tror ikke han heid og leter etter kengrun. Ja, men han var slang med leppa. Men, ja, det er det. Vi så ikke han så på dama. Han så på dama til kengrun. Mm-hmm. Da var han i gang. Hva sier du til en kengrun når du har fått den i bakken? Her, liksom, fordi du kan si til den mennesken sånn, nå holder du deg nede. Tapp ut hvis du vil leve. Ok, dere. Paragliding, det fascinerende nok i seg selv, men det noen som upper gamet her. Fordi, se denne svarte gribben som med på tur. Å, det hadde jeg elsket så mye. Der også hadde jeg fått helt noe. Ja, de farlige da. Nei, men farlige. Du koser seg jo. Det jo helt vanvittig. Se det vingespennet da. Å, jeg har landet der, ja. Det skal sies at denne gribben liksom en slags maskott for denne gjengen her. Ja, ja. Å, ja, men da det ikke noe gøy. Å, ja, det ikke noe imponerende, det å få med den opp der. Nei. Jeg synes det gøy. Det jo det. Ja. Det jo meget sjukt. Ok, det fortsatt gøy, men det hadde vært mye gøyere hvis det bare... Oi, shit, der kom den, liksom. Ok, jeg har et til. Nei. Vi har da sett en og annen nesten ulykke. Vi har da det. Men nå skal vi til englevakt opphøyd i evigheten. For vi i Brasil, og følg med på bilen bak her. Se her. Ja, jeg vil ikke det! Altså, jeg er klart! Se, at han lever, han jo centimeter fra døden. Det ny vinkel her nå. Oi, oi, oi. Altså, det skal ikke gå an. Å komme fra dette. Ja, det er flyt. Ja, det er det. Han bare liksom ruslet videre. Ja, han går! Nei, jeg ville jo, herregud, oh my god! Og så ville jo vært helt der, ikke bare sånn. Man nesten så på klokka og gikk videre der, liksom. Men hva skjedde? Altså, hvorfor kjører du på den? Det er tre. Den bak, treff. Riktig. Men du, dette helt utrolig. Du har med deg klipp? Ja. Nei. Jeg vil hylle noen. Ja. Nei, jeg skal begynne med det. Er det meg? Du kan se frieri her. Jeg skjønner hvem du skal hylle. Det et frieri. Se den scenen. Her har han planen at det sikkert i årevis Disneyland har fått en til å filme. Ned på scenen der. Hør på applausen. Problemet jo bare, der ikke lov å stå. Det kommer han inn. Det helt nydelig. Sorry, Mac. Ødninger. Hør hva han sier nå. Even better. Enda bedre her nede. Yes, that's great. But over here, it's gonna be even better. Even better. Ja, mye bedre. Fy faen, men det jo, en pikk. Ja. Han må hylles, men det jo litt... Nei, må han det? Ja, det altså. Ja. Hylles. Åh, oh, jeg mener han må... Oh, jeg får litt sympati for han sagt, ja. Som han planlet dette. Så han har sikkert spinket og spart for ekstra jobb i halvannet år for å kunne dra til Disneyland og kjøpe den ringen. Ja, og sette seg ut den scenen. Han var jo nede der, det kunne gitt han 10 sekunder til. Man kunne vente. Han kommer jo flyvende inn og tar ringen i fart. Vi kan tippe at han der kanskje er single. Han er så gift eller. Ja. Tror du han fikk sparken av Disneyland etter den videoen? Nei, han ble hva heter det, forfremma. Ja. Mats, det var både godt levert og helt hjem og alt på en gang. Ja. Jeg får på øret her, vi må inn og fikse min lyd. Kan du hjelpe meg litt med lyden? Ja. Men jeg har hørt det før, det litt kjent. Det noe kjent ved det, men jeg husker ikke. Nei. Det er greit. Lyden til Oscar, den greien. Oscar, sjekk på Oscar og på lyden bare. Ok, skal vi se. Ja, nå det noe kødd der. Hva da? Hva faen? Han var ikke liten han der. Oscar, du sa jo at du har lært, du sier ikke ting du kan bli tatt på ordet på. Nei. Kan vi skute igjen? En uke tilbake. Du er en tingle. Hadde du gjort det bedre i buting enn meg? Det virker ikke som du prøvde engang. Altså sånn, du løper jo bare ut. Hva ville du gjort da, hvis jeg liksom hadde kommet mot deg der? Sånn. Hvis jeg hadde kommet der som var jævlig fært. Du hadde gått rett inn der, ja. Under her, takk i ballesekken. Okay. Ja, jeg synes det ser ut som du er inne på det, Oscar. Ja, jeg synes ikke på hvor tøff du er, da. Oh, ja, her har vi da tåseflogen. Liksom 150 kilos kar. Han der hadde ikke jeg kødda. Det som en avskedsgave, Oscar. Var det lov å ta seg genseren, plogebass? Han har større pupper enn dama mi, liksom. Nå kom du. Ikke sant. Se her, ja. Okay. Oscar, ja. Men ok, det skal Ida sies. Ida skriver stolen her nå, men det jo et helt annet. Men det skal sies da. Ja, veldig. Ja, kom igjen, jeg har kjøtt på. Ja, det er bra. Men det skal jo sies at jeg sa jo det her mot Mats. Se den fuglekassa. Nå ser du. Du er egentlig godt trent. Du er egentlig godt trent, men det blekner litt. Litt rann. Prøv å legge tåsenplogen i bakken.
Dette er ringen, eller? Her er ringen. Ja, vi har ring, vi. Kom igjen. Har ring. Ja, men jeg er med på at jeg sa at jeg sa til deg at du bare løp ut når du møtte Mats. Du møtte en overmann. Overmann. Ja, og det her er liksom... Det her er liksom... Han var styrkeforholdet til deg. Han prøvde ikke engang. Ja. Å, han prøvde ikke engang, sa du. Ja. Okay. Er du klar, eller? Ja, ikke brekk noe, eller noe, da. Jo. Jeg vil helst kunne klare å ikke bli trillet i rullestolen. Ok, men først vil du prøve å gjøre noe på meg, da. Ok, så jeg skal prøve å legge deg i bakken, da. Du må inn i kjøttet på den. Ja. Ok, det er litt å ta. Jeg skal bare gjøre okay. Hva du vil. Hva du vil. Fy faen, nå ser du så liten. Du er egentlig, han er ikke dritliten. Nei. Ja, tenk det. Ja. Altså, han er så avgjørende. Vær forsiktig. Han er, altså, det er ikke sånn, han må ikke på terningen. Nei, han, det er helt, det er betong. Tar du alt du har nå, altså? Det er som et... Klem til litt, da. Ja. Ok. Ja, se, nå begynner det. Nå er det i gang. Det blikket der kjenner jeg igjen fra Spania, faktisk. Ja. Det er ikke mulig, det er bare som en vegg. Ja, men du må ta i. Jeg følte meg ikke trygg. Nei, sett deg der. Han sa... Ja, men Tåsenplogen, kan du bare plogen ut av stuen? For han er jo... Han er ferdig. Fy faen. Kan du ikke bare plogen ut? Kan du ikke bare plogen ut av stuen? Han er... Han har jo, det er jo hans siste sending, så kan du egentlig bare bære den ut. Kom igjen. Ja, takk for innsatsen, Oskar. Oskar, Oskar. Ja, Oskar. Takk for meg. Takk for deg. Det har vært en sann fornøyelse. Ha det bra. Ha det. Utrolig nok, det var det vi hadde. Vi er tilbake i august med vår sydentur som kommer på VGTV. Ja. Sportsklubben er tilbake neste sesong i september. Ja, men det er ikke før, det er ikke vanlig. Nei. Det er egentlig vanlig. Ja, vi holder på lenger, altså Lindmo ga seg for lenge siden. Ja, vi sammenligner oss med huvud. Ja, vi gjør det. Nytt på nytt og greier. Ganske likt. Helt likt. God sommer. God sommer. God sommer. Vi ses igjen snart.